Hjertelig velkommen til konsert, alle sammen. Og la oss si som vi sier i Israel på en fredag kveld. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Og så vil vi ha dere med, først av alt, på et potpourri av israelske folkesonger. Jeg tror de fleste av dere har hørt disse her før. I hvert fall den første, den har Emilia allerede sunget med oss. Og så kommer Hinematov. Og så kommer en liten del av Havanagila, og så avslutter vi med det som også er en israelsk folketone som jødene sang på alle festreisene opp mot Jerusalem fra salme 121. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene til slutt. Er dere med? Ja, ja, det er flott. Dere kan godt stå hvis dere vil og synge med på disse her sangene. Ja, da er vi her på Storefjell, på Pluss Reisel og dette Israels seminaret. Med meg her nå i studio så har jeg Robert Lindberg. Ja, ja. Takk. Og du er mann til Emilie. Ja, det stemmer. Jeg er Emilie Lindbergs mann. Ja. Hvor lenge har dere vært gift da? Vi har vært gifta i 10 år. I 10 år? Nå går vi inn på det 11. året. Ja. Så det er fantastisk. Og dere har 2 barn? Ja da. En på 5 og en på 6. Ja. Ben og Vera. Ja. Ja. Ja, hvordan er det å ha en fru som farter rundt land og strand? Var skal jeg begynne, Jan? Neida. Nei, det er fantastisk. Det, det har jo sine opp- og nedganger. Så er det jo med barn og få ihop alt sammen. Men det kjennes veldig godt. Og det er fantastisk å få leve tilsammans med Emilia. Ja. Og få ha en fru som er ute og tjener Jesus. Ja. Ja, for dere er jo ett, ja. Så ja, ja. Du er jo den som er i bakgrunnen som man ikke ser, men du er en viktig person i hennes liv. Ja da, absolutt. Jeg forsøker gjøre så godt jeg kan. Det er topp. Ja. Ja, hvordan møtte du Jesus, Robert? Ja, første gangen, da var jeg 17 år gammel. Ja. Vi var i Jemseryd, gamle Jemseryd i Småland, og min pappa bodde på den tiden var i Skara och det var väldigt stormigt och även i mitt liv. Ja. Och pappa kom ner till gamla Jemseryd och där blev han frälst. Ja. Och där kom jag samman med mina kompisar. Min äldst hade körkort och bil och vi kom dit och jag minns att jag satte mig jämte min pappa och hur starkt det var, du vet, det kom som en kraft över mig. Aha. Böjde mitt huvud och började gråta där. Amen. Så det var där och då jag blev frälst. Ja. Så hur mötte du Emilie då? Ja, det, om man säger så här, John, hon har ju sprungit efter mig sen jag var, nej då, det var så här att Emilie gick ju på bibelskola i Jönköping. Jaha. Och vi var ju, vad heter det, ingift, jag var ingift och då gick hon på bibelskola och då sa jag till mamma, jag önskar att jag kunde få gifta mig och bli tillsammans med Emilia så det blir lite ordning på mig. Okay. Så mamma ringde till, vad heter det, till Emilia och kom hem och så fikade vi och ja, och sen har vi träffats på och ja. Oh, Gud var nådig och ja, var det inte så, Emilia? Ja, ja, visst, ja, ja. Visst, så var det. Ja, ja, ja. Ja, och sedan så har du varit tillsammans och... Ja då, ja då. Ja. Som tur med har hon åkat med mig så här länge, John. Ja. Så känner du också ett kallelse till att spre evangeliet? Ja, för nu ska det ut på tältkampanje nu. Jo, men jag känner det fantastiskt, John, att få vara en del i det. Ja. Att min fru, du vet... Att hon känner i sitt hjärta något mer och går ut. Och att jag får vara, självklart, jag och mina barn var en stor del i det. Ja. Och det brinner i hjärtat på att kunna få nå nya människor. Och få kliva ut i en befrielse. Nettopp. Det är så. Amen. Det, ja, men tack för det att du är med här. Tack, John. Jo. Tack. Ja, det är ju så starkt att vara här på Plus Reiser på detta Israel-seminariet vi har. Lært så mye her om antisemitisme og mange andre ting. Og jeg har med Aud her fra Pluss Reiser. Velkommen hit, Aud. Ja. Tusen takk. Det er jo fantastisk at dere har sånne, hva skal jeg si, seminarer som vi har her på Storefjell nå.
Ja, det synes jeg også. Det har vært utrolig sterkt og flott å være her. Ja. Og det, vi har jo ikke vært inne på dette markedet før vi eventer med. Det har vært ture til Israel, Jan. Ja. Men du vet, når alt røg etter 20. oktober i fjor, så måtte vi tenke, hva kan vi gjøre for å samle Israelsvennene med også? Ja. Så da ble det denne konferansen. Ja, og folk har kommet fra store deler av landet her, som ja. De har kommet. De har kommet med buss fra Stavanger, og fra Mysen, og fra Møy. Wow, ja. Og jeg har jo møtt folk oppan til Sunnmøre her også. Ja, de har kjørt ned selv, så det er jo fantastisk, den lange veien, ja. Ja. Ja, hvilke inntrykk er du sitter igjen med nå etter, ja, vi har hatt paneldebatt her, vi har hatt mange forskjellige foredrag her? Ja, det er jo klart at du blir jo veldig berørt av det temaet vi har oppe. Og jeg tenker vi skulle være mange flere, så virkelig løfter Israel i flokk. Men vi er jo mange allikevel som er her, og det var utrolig sterke vinklinger på antisemitisme, på Israel og det profetiske ord, og på alle de ulike vinklingene som de forskjellige har hatt. Ja. Og flotte sang, som går like til hjertet. Kjempebra. Og dere har jo vært engasjert i mange år når det gjelder reiser til Israel. Hvor mange turister har dere tatt med ned der? Ja, fra 79 klarer ikke jeg å gi noen tall. Men jeg vet at vi har mange tusen i året til Israel. Mm. For vi har jo de påmeldingsturene, og vi tok jo ned bare 23 i fjor haust. Ja. Og så var hausten og starten på våren. Men så i tillegg så har vi jo mange skoler som reiser ned, bibelskoler og folkehøyskoler og andre, så det er veldig mange som reiser til Israel, og det er så bra. Så tid blir neste tur da, til Israel? Vi håper jo på høsten. Dere venter på? Vi venter på at reiserådet skal bli borte, og at det blir trygt å reise. Ja, ja, men vi ønsker lykke til, og plussreiser er et bra selskap å reise med. Tusen takk for det. Ja. Takk skal du ha. Da har vi med oss Jon Skåland her, fra Møy, som var en av debutantene her, som representerer da Karmel-instituttet, den eldste av alle Israels organisasjoner, Jon. Ja, jeg tror kanskje Israelsmisjonen er litt eldre da, ja. Men vi er jo den eldste av de som i alle fall er flest av de som er her da. Ja. Ja, og det er litt stolt av. Det er vi stolt av. Og du var jo med i paneldebatten her i ettermiddag, og du ser jo også det, selvfølgelig det profetiske i Guds ord. Og du er jo opptatt også av det som vi kaller for den okkuperte Vestbredden, som er Samaria og Judea. Ja. Si litt om det. Jeg er heldigvis enig du og meg om det, at det heter Judea og Samaria. Ja. Og det har vi vært opptatt i veldig mange år. Ja. Jeg var selv med Per Feier Hansen i sin tid, som startet Karmel i 1978. Og han ga meg en stor innsikt og kjærlighet til det området, som jo er helt sentralt. Det var det Josef for ut og besøkte sine brødre. Det var det Abraham, Isak og Jakob vandret. Og så snakker folk om at det ikke hører til Israels land. Det er jo galskap. Ja. Dette er kjernelandet i Israel. Og vi var veldig engasjert i å støtte nybyggerbevegelsen, som i Norge blir fremstilt som noen banditter og noen ekstremister. Det er de mest fantastiske familiene og menneskene som er i hele Israels land. Mm. Det er jo de som er i store posisjoner i den israelske arméen. Viktige personer. Vi støtter de enormt. Det meste av det vi har er overskudd av penger. Det var millionbeløp. Vi bygger hus. Wow. Vi hjelper soldaterne. Ja, og det kom folk til deg som ville gi dem skuddsikre vester som ikke var kristne. Eller, ja, det var, nå er han veldig opptatt av å være anonym, men jeg synes det er veldig flott at det kommer folk
Og jeg er veldig opptatt av å gi penger til skuddsikre vester, for de har selv opplevd å være til fare. Mm-hmm. Så skjønner de at det er mange i Israel som er i stor fare, og det er ikke alle som har skuddsikre vester. Så vi har kjøpt en del, blant annet det, men det er jo andre ting, og hjelpt de som lier veldig i dag på grunn av krigen. Ja. Så det synes jeg er veldig viktig, og jeg må føre til at Carmel er, så vidt jeg vet, den eneste organisasjonen i Norge som har mistet muligheten til å få fratrekk på skatten med gaver fordi vi støtter nybyggeren. Men for meg så er det en ære å støtte nybyggeren. Det skal vi gjøre så lenge det er liv i oss. Mm. Ja, dette med altså man går inn for boykott nå, selvfølgelig av det som er produsert da på Vestbredden som man snakker om. Men dette går jo utover palestineren, araberne som arbeider der. Ja, det er for eksempel et kjempestort industriområde på Samaria, rett unnenfor den store byen Ariel. Ja. Og det jobber der enormt mye av de såkalte palestinaraberne. Ja. Det er jo de som mister jobben. Det er de som taper på boykott. Mm. Det er ikke først og fremst jøder og Israel. Ja. Men dette skjønner jo ikke det som sitter inne i regjeringskontoren i Oslo. Ja. Det er jo mer eller mindre analfabeter som sitter inne i Oslo. Og ikke minst en utenriksminister som bør skjerpe seg betydelig i tider som kommer. Ellers så går det galt med Norge. Mm. Ja, og det sier jo du. Du har jo vært i det kommunale i Moi. Du har jo vært brandsjef, og jeg mener, du har hatt mange, mange offentlige verv. Jeg har jobbet i det offentlige nå i 32 år. Ja. Og jeg vet ganske mye om det. Ja. Så jeg har hatt en fantastisk flott jobb selv, og flotte kolleger og fin arbeidsplass. Ja. Men jeg sitter i det systemet, så er det veldig mye å sette fingeren på. Ja. Så jeg kjenner litt til disse byråkraterne og politikerne som sitter sentralt, og jeg er ikke så veldig imponert. Og i alle fall ikke når det gjelder kunnskapen om Israel. Det er veldig dårlig. Og nå har jo Barth Eide, han har jo gått ut og beklaget det at FN ikke stemte da for opprettelsen av en palestinsk stat. Og de sier at vi ville sagt ja til det. Ja, det er så forferdelig at jeg fryser ganske ned til ryggen og tenker på så lite kunnskap. Det som er litt interessant her, det er jo det at Israel har jo etter folkeretten krav på landet. Mm. Ikke bare det landet de... Når jeg rekt nok skal få seg Jordan, det hadde gjort i en fredsavtale, men de hadde jo rett på det. Men vi er jo mest opptatt av det profetiske. Og det er Bibelen helt klare. Dette er Israels land, hele Israels land. Ikke minst Judea og Samaria. Så det er veldig viktig at vi er jo som en nasjon er med og støtter. En dag så skal vi dømme som nasjon i Norge, i Josafats dal. Det vi ikke gjorde mot våre minste brødre, det skal skje, og da får Norge en hard dom, er redd, dessverre. Ja. Derfor må vi bare be for Norge, for vi er mer ille ute enn det Israel er. Absolutt, jeg er ikke så redd for Israel. Israels Gud er med deg. Det er litt verre for Norge. Takk skal du ha, Jon Skåland og Carmel Instituttet. Ja, det var det vi hadde her fra Storefjell på Plussreises Israels konferanse her. Så Gud velsigne deg. Fantastisk at du ser på Visjon Norge, og at vi kan få lov å be for deg også i kveld. Det blir litt annerledes i kveld. Jeg står her alene, men vi kobler inn Miriam Lindseth på video etter hvert denne timen, så skal vi nok få betjene mange her i kveld.
Du kan og må og bør være fremodig. Ring inn til telefonvakten. De sitter klar. Det er bare brødre på telefonene i kveld. 32 21 13 13, så når du karene eller brødrene der inne. Og ikke bare det, men vi har bønne-iPaden på plass. Kodord bønn, mellomrom, bønnebegjæret ditt til 2210. Så er det sagt, og så er det bare for deg til å sende inn dine behov. Og jeg bare takker også for at vi kan få lov å stå med Israel. Det er stort for oss i Visjon Norge. Så vi begynner rett på det med å be for deg, og da skal vi bare lese totter i vers her, som står i Jakobs brev, kapittel 5, fra vers 13. Lider noen blant dere ondt, la ham be. Er noen glad til sinns, la ham lovsynge. Er noen blant dere syk, la ham kalle til seg menighetens ledere, og de skal be for ham og salve ham med olje i Herrens navn. Og troens bønn skal hjelpe den syke, og Herren skal reise ham opp, og har han gjort synder, skal han få dem tilgitt. Bekjenn derfor dere synder for hverandre. Be for hverandre, for at dere kan bli helbredet. Et rettferdig menneskes bønn har stor kraft og virkning. Amen. Det er nettopp det vi skal gjøre nå. Vi skal be for og med hverandre. Og det er så flott at vi kan gå bønnens vei i Jesu navn. Skal vi se. Da må vi bare komme oss inn på fredagen her. Der. Da tar vi det første bønnebegjær som kom i dag, tidlig, lenge før de fleste av oss hadde stått opp. Det er bønn om god helse, at jeg får synet tilbake, og at jeg får åndedrettet og hørselen god. I Jesu navn, vi bare ber for denne innsenderen, Herre. Takk for at synet skal komme tilbake. Takk for at åndedrettet, eller pusten og hørselen, skal være bra i Jesu navn. Vi går imot denne blærekatarren og løser disse plagene fra neste innsender i Jesu Kristi navn. Takk for at den neste innsenderen skal få oppleve helbredelse mot diabetes i Jesu Kristi navn. Og så ber meg for en dame her, det står navn i parentes, angrepet av kreft, trenger både å bli frelst og helbredet. Jesus, jeg bare ber om at frelsens gave skal, så allerede er til veiebrakt, skal innta denne personen sitt liv. Jeg bare ber i Jesu Kristi navn om at de hånd med ditt naglemerke skal berøre denne kvinnen. Kjære gode Gud, å, her var et langt bønnebier, skal vi se. Be for meg angst, lammende frykt og panikk hver dag. Kreftvirus i underliv. Skal vi se. Jeg har operert flere ganger, og det er veldig, veldig mange ting. Skal vi se, fibromyalgi og tinnitus. Og Herre, alt dette som henger fast ved denne kvinnen, det er bare å bryte med Jesu Kristi navn. Alle plagene som henger fast ved denne kvinnen, det er å bryte med Jesu Kristi navn. All smerte som henger fast ved denne kvinnen, det er å bryte med i Jesu Kristi navn. Amen. Og så er det et flott bønnebier her, så er som en heilgardering. En dame fra Nord-Norge, helbredelse fra topp til tå. Ja, Herre, det gjelder hele legemet. Og takk for at du ble såret, du ble pint. Straffen ble lagt på deg for at denne kvinnen skulle ha fred, som oss alle andre. Og ved Jesus sår, så har vi alle fått legedom. Ved Jesus sår, så har denne fått legedom i Jesu navn, denne kvinnen. Plaget av urene ånder som hun må settes fri fra. Plaget i føtter og rygg kan nesten ikke gå. Be for normalt sjelsliv. Problemer med hodet og øynene. De damer, Herre, vi bare driver ut de urene åndene fra hennes liv. I Jesu navn, hun trenger å bli fri fra dem. Hun trenger å bli løst fra dem. Og plagene i føttene og ryggen må gå i Jesu Kristi navn. Abro Cindy. Og resten av hodet og øynene i Jesu navn. Takk for at vi kan også be for dette oldebarnet som har skadet kneet sitt for tredje gang. Må ta operasjon. Be om fylle legedom. Jesus, vi bare ber for knene. Vi legger hendene på knene i Jesu navn, og så bare løser vi ut legedommens kraft. Du vet nå, håndspåleggelsen, sant? På de syke skal de legge sine hender. Vi vet hva som skjedde med Jesu naglemerkede hender. De ble spigret fast. Og tenk at det er legedom ved Jesus sår i Jesu navn. Og så er det hoftebrudd og
etter fall. Vi ber for denne innringeren i Jesu navn. Og så er det en dame som har problemer med pusten. Vi ber om full legedom i Jesu navn. Og da vil jeg be for alle som har problemer med lungene, alle som har problemer med pusten, alle som har problemer med både innsug og utpust, og alle som har problemer med kols. Noen har skade på lungene, noen har en alvorlig sykdom på lungene, andre har andre lungeutfordringer, noen har skadet pustesystemet og så videre. Men i Jesu Kristi navn, nå bringer vi fram for deg de som sliter med pusten. Jeg ber om at det pusten, at det pulsen, at det oksygenopptaket skal være normalt i Jesu Kristi navn. Jeg ber far om at den skal kunne trekke pusten dypt, og han skal ha en god utpust i Jesu Kristi navn. Jeg bare takker deg, Hellige Far, for du kommer med en berøring over disse og løser ut helbredelse når det gjelder pust i Jesu navn. Å, takk for din godhet, miskunnhet og nåde. Og så er det en innsender her, er så anspent og bundet og skjelven. Herre, vi bare går imot dette i Jesu Kristi navn. Vi løser denne innringeren fra dette i Jesu navn. Og så er det en dame her, så er Emme og sønnen. Vi ber om god relasjon med sønnen. Vi bryter denne Emmen i Jesu Kristi navn. Vi går imot ethvert Emme-symptom, enhver Emme-lidelse, enhver bundethet i forhold til Emme. Vi bryter det i Jesu Kristi navn. Og så har vi det neste her. Svigerdotter har fått bekkenløsning. Å, Jesus, takk for at du legger begge dine naglede hender på denne kvinnen og løser henne ut i full frihet i Jesu navn. Og så har vi en dame her, eller en innsender her, skal vi se, plagsomme slim i nese og hals, og at søvnen kommer tilbake. Herre, du ser disse plagene, Herre. Du ser at hun blir uvel. Og det fungerer ikke, Herre. Og slimet, det kan være ille nok i seg selv. Å, Herre, jeg bare ber om at det skal være åpne luftveier, at slimet skal løses opp og bli borte i Jesu Kristi navn. Å, Herre, vi ber for en god helse, at synet kommer tilbake i Jesu navn på det neste. Og så en gravid kvinne har utfordringer med bihulene, øre, nyre med mer. Og hun kan ikke bruke medisin nå, men hun kan bruke håndspåleggelse i Jesu Kristi navn. Så jeg bare legg hånda på deg selv i Jesu Kristi navn, og la legedommens kraft komme inn i ditt legeme i navnet Jesus. Og så hjemme her skal vi ikke takke for bønn for mine smerter i venstre ben. Ja, det er godt at legedommens kraft har berørt deg. Og det er sånn at bare vær kvikk og send inn takkeemner, sånn at vi får glede oss sammen med deg. Sånn at vi får lov å skape tro i andre når vi hører at mennesker har blitt friske. Vi vet at Jesus han helbreder ti spedalske. Men hva skjedde så? Jo, bare den ene kom tilbake for å takke. Og så spør Jesus, ja, men hvor ble det så av de ni? Så vi takker Jesus for legedommens kraft. Å, Herre. Og så var det en bønn som jeg begynte å be i dag. Og den skal vi ta opp igjen nå i kveld. For jeg begynte å be om at vi skulle være i stand til å ta imot helbredelsen. At vi skulle være i stand til å ta imot enhver bønn som blir bedt utover våre liv. At vi skulle være i stand til å ta imot en manifestasjon av Guds kraft gjennom en håndspåleggelse på vårt legeme i Jesu Kristi navn. Vi bryter all tankekjør og alle ting som stenger oss borte fra legedommen. Snakker med og taler med feil, så tar vi en autoritet over den talen i Jesu Kristi navn. Og så bare bryter vi alle ord som har blitt talt negativt ut over livet vårt. Herre, la oss ta imot legedommen. La oss rive bønnesvaret til oss med makt. Vi bare priser deg, Hellige Far, for vi kan få lov ved troens bønn å løfte den syke og reise den syke. Og takk for
tilgivelse for synder. Derfor så skal vi også ikke være for sene til å bekjenne våre synder for og med hverandre, men la det være en fri flyt av berøring og kontakt med Herren, sånn at vi ikke går og bærer på noe som hindrer bønnesvaret. Utilgivelighet. Ikke la det hindre bønnesvaret. Ting som vi har gjort feil, ting som vi har gjort galt. Ikke la det hindre bønnesvaret, men la vi koble oss på Guds ånd i Jesu Kristi navn, og så takker vi deg, far. Hjelp oss, Hellige Ånd, sånn at vi lever livet i den nærværet av bønnesvaret i Jesu Kristi navn. Bare takker deg, far, for din godhet, for din miskunnhet og for din nåde. Takk og lov for en god Gud vi har i Jesu navn. Amen. Da tror jeg at vi har Miriam påkoblet. Så da må vi få henne på lufta. Hei, Miriam. Fint å se deg. Det er ikke så lenge siden jeg reiste hjemant ifra. Hei, hei, Svein. Kjekt å få bli med. Ja, da har vi flere bønnebyer her, Miriam. Og blant annet, jeg står her med en bønneliste på bønnebarn. Den inneholder to. Den er fra to avsendere. Jeg har skrevet det inn her selv, for det har kommet fra forskjellig hold. Men begge disse forbederne har sendt inn navn på seks bønnebarn hver. Så kanskje du nå be for bønnebarn, så løfter jeg opp denne lista, så det representerer den alle bønnebegjærende bønnebarn som ligger på bønnesenteret. Vær så god. Ja, kjære Gud, jeg bare priser deg, Gud, og takker for alle bønnebarn og far i Jesus navn, som du har så kjær, Herre. Kjære far, jeg bare ber om at du skal tale til dem, Herre. Jeg ber om at du skal tale til dem dag og natt, Herre. Jeg ber om at du skal påvirke dem dag og natt, Herre. Jeg ber om at du skal minne dem om ting som de kanskje har fått hørt når de var små, for eksempel, Jesus. Eller jeg ber om at du skal sende folk til dem, Jesus, som kan fortelle om det, Jesus. Jeg ber om at du skal åpne hjertet, Jesus, til alle bønnebarna, Herre. Jeg ber om at du skal gjøre sånn at de åpner seg opp for det, Herre Jesus. Og jeg ber om at de skal forstå, Herre far, at de må ta imot det noe raskt og hastig, far, mens de enda har tid, far. Ja, jeg bare ber om at de skal bli redd, Herre, og vente, Herre, men at de gjør det noe raskt, Herre. Og jeg bare ber om at å binde dem opp til den hensikten og planen som du har med livet deres, Herre. At de kommer inn i alt det du har for dem, Gud. Det ber jeg om, i far, i Jesu navn. Og at de, når de er ferdige her på jorda, at de da kommer til himmelen, til det, Jesus, sammen med alle sine, far. Jeg takker deg for bønnesvar, Gud, for vi ber til det, Gud, i Jesu navn. Og vi takker for bønnesvar. Amen. Amen. Ja, det var flott. Det var for bønnebarn også. Det gjelder mange av oss som har bønnebarn. Og så er det et bønnebjør til, Miriam, som vi hadde fremme også i går, men det er fortsatt mange som vil ha forbønn når det gjelder dette med søvnen, Miriam. En har urolige søvn, noen skriver at vi har en vond søvn, noen skriver at vi har ikke søvn i det hele, og det er så mange greier som påvirker søvnen til forskjellige mennesker. Men takk og lov, vi har Jesus. Og nå skal du få lov å be ei bønn for ektepar som sliter med søvnen, for enslige som sliter med søvnen, for eldre så vel som yngre som sliter med søvnen. Vær så god. Ja, kjære Gud, jeg bare ønsker å løfte ektepar opp framfor din trone først og fremst, Gud. Jeg bare ber for alle ektepar som strever og har det vanskelig, far. Jeg bare ber om at du skal bare gripe inn i livet deres nå, far, i Jesu navn. Jeg bare ber om at de skal få en enorm kjærlighet til hverandre, far, i Jesu navn. Og jeg ber om at de skal se på hverandre sånn som du vil at de skal se på hverandre, Herre. Og vi bare går imot djevelens planer over livet deres og den ødeleggende planen som han har. Det bare kansellerer jeg nå i kraft av Jesu navnet. Og jeg bare proklamerer at Guds vilje skal skje i livet deres i Jesu navn. Og jeg bare stryker Jesu blod over hvert et ekteskap nå i navnet Jesus. Jeg takker, og jeg har sett englevakter rundt dem i Jesu Kristi navn. Kjære far, også ber jeg for dem som trenger å sove godt, far. Jeg bare ber, far, om at de skal sove godt og drømme søtt hver natt, Herre, i Jesu Kristi navn. At de klarer å hente styrke og kraft gjennom søvn når de trenger det, far. Det ber jeg om, Gud, i Jesu navn. Amen. Ja, så fint, Miriam. Og så er det
og en sykdom eller en plage, alt ettersom som går igjen. Jeg leste opp noen før du koblet deg på, og nå er det igjen øyesykdommer. Men her står det også, be for min mann som har både øyesykdom og dement. Og du vet, Miriam, at vi kriger ofte både hver for oss og i sammen, både i hverdagen her på bønnens time, når det gjelder dette med dementhet, dette med senilitet og Alzheimer. Vær så god. Ja, i Jesu navn, Gud, så takker jeg deg, Gud, for at du har gitt oss autoritet til å gå imot sykdommer, Gud. Og vi bruker den autoriteten nå, far, til å gå imot en ånd av dementhet som har angrepet mennesker. Jeg bare befaler den ånda ut av de menneskene nå, i Jesu Kristi navn. Og jeg bare beskytter de menneskene med Jesu blod. Ja. Og jeg bare programmerer full legedom til dem. Man skal tenke klart. De skal være klare til sinnet sitt i Jesu Kristi navn. Amen. Og jeg ber også Gud for alle øyne, Gud, i Jesu navn, at alle blinde skal bli seende. Tal at alle øyne nå blir seende i Jesu navn. Betennelse, gå i Jesu navn. Grønn og grå stær, ja. Gå i Jesu Kristi navn. Alle slags problem, gå. All øyeproblem, gå nå i Jesu navn. Vi tar da legedom inn i alle øyne akkurat nå i Jesu navn. Ta imot og si at det er ditt i Jesu navn. Amen. Og så her er en dame fra Sørlandet som har sendt inn, be om at jeg blir fri fra plager i hodet og underlivet. Og kanskje du be, Miriam, du som er kvinne nå, be spesielt for underlivsplager. Det er det flere også som har tøtt gjennom i kveld, og kanskje andre kvelder også, men spesielt for det, hodet også er viktig at det ikke er hverken hodepine eller tinnitus eller trykk på hodet og så videre. Så vær så god, kjære Miriam. Ja, kjære Gud, jeg bare ber for alle damer nå, Gud, og jeg ber for underlivet deres, far, ja. Jesu Kristi navn, Herre, om blodets beskyttelse, og jeg bare går imot et hvert angrep som er angrepet underlivet nå til alle damer i Jesu Kristi navn. Vi bare befaler et hvert sykdomsangrep der å gå i Jesu Kristi navn. Vi tar deg legedom nå inn i underlivet i Jesu Kristi navn. Det skal være helt friskt i Jesu navn, sånn som Gud har skapt det skal være i Jesu navn. Og så ber jeg for alle hoder og far, ja. Alle migrene må gå i Jesu Kristi navn. Hodesmerter, hodeplager, gå i Jesu navn. Svulst på hjernen og alle angrep på hjernen og hodet nå må gå i Jesu Kristi navn. Tinnitus, øresus, øreplager, gå i Jesu navn. Og svimmelhet. Amen. Amen. Og nå har vi fått inn et bønnebegjær, Miriam, så det er ikke ofte vi får inn bønnebegjær om dette, men det var et veldig viktig bønnebegjær. Og det er fra et sted som heter Vesterøy. Be om mer humør. Har grått masse i dag. Be om fred i tanker og i bryst. Så det med å be om godt humør, Miriam, det var et genialt bønnebegjær, som vi trenger alle å be for i gitte situasjoner og sommerdager. Så kanskje du leder oss først i en bønn for humør, og så skal vi ta det andre etterpå. Vær så god. Ja, kjære Gud, jeg bare ber for dette bønnebegjæret der, far i Jesu navn, og jeg bare ber om at du bare kommer din glede, Gud, den ekte glede, så bare velg frem i den personen, far. Jeg bare ber om at alle ånd av depresjon, mørke og nedstemthet og nedtrykthet må gå i Jesu navn. Bare kom med din glede, Gud. Og så takker vi også, Gud, at du rører ved den sønderbrutte og den sønderknuste i Jesu navn. Takk for gledens olje, og du forvandler sorg til glede. Amen. Amen. Ja, det var en flott bønn. Og så skal vi ta med, be om fred i tanker og i bryst. Da bare siterer jeg bibelverset i Jesaja 53. Han ble såret for våre overtredelser, han ble knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på han for at vi skulle ha fred. Og ved Jesus sår har vi fått legedom. Det er et fredsvers, dere. Så bare tal du ut. Det kan de fleste av oss uten at dette verset. Så bare tal du ut over ditt liv i Jesu navn. Så det er kanskje flere som har urolige tanker, Miriam, og kjenner på vanskeligheter og utfordringer i forbindelse med det. Så nå har du sjansen til å be om fred og ro i våre sinn og i vårt bryst for noen enhver. Vær så god. Ja, kjære Gud, jeg bare takker og priser deg, Gud.
Å Gud, vi bare ber for sinnet og tankene til folk nå, far, i Jesu navn, Herre. Vi bare ber om at du skal gripe inn med din fred, Herre, som overgår all forstand, Herre. Og den beste medisinen, far, ja, det er å sette ved dine føtter, Jesus. Den beste medisinen, det er å gå inn i ordet, Herre. Den beste medisinen er å fylle seg med det som godt er, Herre, med det som er fra din, Herre. Høre på prekene på telefon eller på PC eller TV, og bare fylle seg med det som er fra det, Herre. Å Gud, vi bare ber for alle som er plaget i sinn og tanker, og vi bare går evig mot djevelens onde piler, noe som bare går imot folk sine sinn og tanker nå. Stopp i Jesu navn, og vi bare beskytter sinnet med Jesu blod, og bare tar våpenrustninger på dem i navnet Jesus. Amen. Amen, så flott, Miriam. Og her er det kommet en fine helsing til oss ifra Oslo. Men så står det også, jeg er plaget med tette øretrompeter og hodeplager, ørevondt i 2 måneder. MR viser ingenting, men det er påvist betydelig høyt antall blodplater som kan gi hjerneslag, og asoppinfeksjon i hals behandles. Ja, kan ikke du be for denne? Her var det mange ting, men det gjelder ørene i alle fall, og hodeplager, som du nettopp har bedt for. Men folk sliter med dette, Miriam, så da er det godt at vi kan legge den enkelte fram for den levende Gud. Tenk hvilket privilegium, og vi står sammen. Nå er du og meg enige å be om dette samtidig, du som har sendt inn, og så har vi tro for også at seere er med og ber gjennombrudsbønner for disse som lider. I Jesu navn. Vær så god. Ja. Ja, da bare ber jeg for ørene akkurat nå i Jesu Kristi navn om full legedom. Og for hodet også i Jesu navn om full legedom i kraft av Jesu navnet. Vær lekt i øret og hodet i Jesu navn, og all soppinfeksjon må gå i Jesu navn. Amen. Miriam, vi skal ha deg med mer etter hvert, men vi har 2 søstre i Drammen som synger for oss i kveld, så vi må høre deg, og så er du med etterpå igjen når sangen er slutt. Så vi hører på Mor og datter Hyttedalen. Ja, da er vi tilbake igjen i studio, og fortsatt er Miriam med, og det er bra. Miriam, du minnte meg på noe i kveld før jeg reiste ned om dette med å be om åndsdåp. Og vi snakket om det i går kveld her, men tiden gikk ifra oss, men vi skal gjøre det i kveld. Så jeg tenker, Miriam, at i kveld så skal både du og jeg be ei bønn om det å bli døpt i den hellige ånd og ild. For det er så viktig å være åndsdøpt. Det er så viktig å bruke tungene. Du vet, når du bruker tungene, da frigjør du kraft, energi og salvelse. Du vet, i tungene så blir vi løftet opp i åndens dimensjon. Be i tunger, tal i tunger, syng i tunger. Ja, la det høyhellige være det som løfter deg over det naturlige. Og derfor så skal vi be i tunger nå, i Jesu navn. Be for åndstoppen nå, i Jesu navn. Miriam, kan ikke du starte, og så ber jeg etter deg. Så ber begge to ei bønn nå for åndstoppen. For det er så viktig at folk som ikke har åndstoppen, kommer gjennom, begynner å be i tunger. Bare la automatikken og motoren med lyd gå fra ditt hjerte, sånn at forløsningen skjer. Så vil du komme dypere inn med Herren. Så vil du tale hemmeligheter så fienden ikke forstår. Du vil forvirre fienden, og du vil løfte deg opp i din ånd. Du bygger opp din ånd med å be i tunger. Så vær så god. Du starter, du, Miriam. Ja, og jeg takker deg, Gud, for det er for alle som er født på ny og har Jesus i hjertet. Så i Jesu navn så bare ber jeg deg nå at du skal falle over dem alle sammen som ønsker, å bli døpt i den hellige ånd. Ber om at du skal døpe dem i den hellige ånd og ild. Og jeg ber om at du skal hjelpe dem, også andre som er åndsdøpt, men ikke har tørt å komme ut med tungetalen. Jeg bare ber, far, om stor nåde for dem nå, Gud. At du hjelper dem, Herre. Gi dem kraft og styrke og mot til å åpne munnen sin. Og til å bare begynne, sånn som vi hørte han der Daniel Heimstad sa her en dag. Og at bare begynne sånn, la, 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 la. Og så kommer det, vet du. Du må åpne munnen din og begynne. Amen. Ja, og jeg tenker også at jeg vil legge til.
Vi ber om tilgivelse hvis det er noe som stenger. Vi ber om en renselse av vårt liv hvis det er noe som stenger, noe som holder denne åndstoppen på avstand. Så bare ber vi om at forsyningslinjene fra helligdommen, for det er Herren som utøser av sin ånd over deg og ditt liv, og så fyller du ditt hjerte. Han fyller ditt hjerte. Ja, la det skje noe i ditt innerste indre. La hjertekammerene bli fylt av Guds kraft, og så får det fri et utløp gjennom munnen, for det begynner her inne, og så setter du ord på det, det flyter ut av deg, og så kjenner du at det strømmer av levende vann fra ditt indre, i det du begynner å be på et språk som du slettes ikke forstår. Det kan virke rart i starten, det kan virke ut som lyder, eller bare noen merkelige ord, men ikke tenk på det, bare la drivkraften ved den hellige ånd få forløse deg i Jesu navn. Shambariamba karabasandori ora sindi quanta la manakibro. Bare la dette starte opp nå fra ditt indre, sånn at du kommer igjennom i Jesu navn. Amen. Ja, Miriam, mens denne sangen gikk, så var jeg inne på callsenteret og fikk bønnebegjær fra telefonvaktene. Og da har vi ifra Vestlandet den mann som sliter både med vi har nå bedt for søvn, men han sliter i alle fall med sosial angst. Brensholmen, skal vi se. Har noen fingre, tror jeg det skal stå. Så, nyrer er det, som er ødelagte. Hjerteflimmer, smerter i hele kroppen fra Brensholmen. Helgeland, utslitt hofte, skal opereres. Skjoldbrukskjertel. Det er en dame, og så har vi ifra Møre hodeskade, kroniske smerter i en fot. Hallingdal, mange plager, både fysisk og psykisk. Sørlandet, en mann som går på cellegift, har bivirkninger, og kona har brukket ankelen, trenger både helse og helbredelse, helse og frelse. Lofoten, det er en sønn der som ikke har fått utbetalt et erstatningskrav. Vestnes, eldre mann med angst, høyt blodtrykk og diabetes, helse og frelse i Jesu navn. Telemark, betennelser i bein og legger, de er så såret at jeg ikke kan ta på dem. Kjære Jesus, Rådal, be for meg. Det er Nils. Be for meg, vennene, familien, Israel, jøden i Norge, og en dame jeg er glad i står der her. Men Nils har også flere bønnebegjær på denne liste å si til vanlig. Det gjelder menigheten hans, det gjelder økonomien, og han er flere land på bønnelist å si, i alle fall. Så vi bare legger hånda på det. Kanskje du leder seg i bønn for alt dette, Miriam, nå? Og husker du ikke alle detaljer, så vet Herren om det minste så vel som det store. Vær så god. Ja. Kjære Gud, jeg bare ber for den befaler den sosialangsten vært i Jesu Kristi navn. Og jeg bare ber om et mirakel inn i livet til den personen far, og at jeg skal få et sterkt møte med det. Og så bare taler jeg til nyrene om å bli lekt i Jesu Kristi navn, og hjerteflimmer, gå. Tal til hjertet nå, Jesu navn, alle hjerter, vær helbredet i Jesu Kristi navn. Smerte må gå, og tal til hoftene om å bli helbredet i Jesu Kristi navn. Og skjoldbrukskjertel blir helbredet i kraft av Jesu navnet og Golgata-verket. Og cellegift, bivirkninger. Vi bare befaler all sykdom ut, sånn at slapp mer cellegift i Jesu navn. Og vi ber om et mirakel fra topp til tå til den personen og alle som går på cellegift nå i Jesu navn. Og helbredelse til ankel og den som trengte erstatningskravet utbetalt, vi ber om at det skal skje noe raskt, Gud, i Jesu navn. Og angst må gå, og diabetes befaler vi nå å gå ifra alle som er angrepet av det. Og helbredelse til legger i Jesu navn. Og vi ber om bønnesvar på Nils sine bønnebegjær og far i Jesu navn. Amen. Takk og lov. Vi går til Numedal, Miriam. Her er en mann som har trøkk i hodet, depresjon, smerter i leddene, og så Levanger, be for meg, får ikke kontakt med min datter. Det er stort sett det går i. Kontakt og relasjon. Be for meg, vært plaget med ørene og hodet midt i 2 måneder. Be om full helbredelse. Det er en dame fra Oslo.
Skal vi se, så var det et blankt her. Skal vi se, Ålesund ber for meg, har hatt mange netter uten søvn, hører dårlig på begge ørene, frelse for hele familien og helbredelse for min kone. Vestlandet ber om at Jesus må løse meg fra ting som er skjedd i fortiden. Ja, men det var en god bønn. Be for ryggen min har veldig mye smerter. Det var Vestlandet nok en gang. Her er noen som har sådd inn for full helbredelse for sin hals. Ledd gikk mye smerter. Det var Sørlandet. Og vi tar med et par til Bergen. Diarré som er plagsom. Sørlandet igjen. Et barnebarn som har en vanskelig sykdom. Be om legedom i Jesu navn. Ja, Miriam. Du tar med det du fikk med deg i alle fall. Ja. Men Gud, han har sett den som ringer inn. Han var til stede når telefonvakten sa hallo og begynte å skrive bønnebegjæret på en bønneseddel som dette. Og han er med når jeg leste de opp, og han vil være med når du ber. Og derfor så bare ber vi om at det mottagere nå er i stand til å ta imot legedommens kraft forløst ved Jesu blod. Vær så god, Miriam. Ja. Vi befaler all trykk i hodet. Gå i Jesu navn, og hodeplager og hodesmerter. Gå og hodeproblemer. Gå i Jesu navn. Og ber for den personen som trengte kontakt med datteren, Herre. Vi bare ber for den situasjonen, Gud, at du griper inn, Herre. At det blir en god og fin kontakt som du vil skal være mellom far og datter, far. Ber om at du skal løse opp i den saken, Herre. I Jesu navn, Herre. Og vi bare tar det til alle ørene og blir lekt. Og den personen som hører dårlig, og alle dem som hører dårlig, bare tar det til ørene og må åpne, så den skal høre godt, 100% normalt, i Jesu navn. Amen. Og så den personen som var plaget med ting fra fortiden, vi bare ber far om at du tar det vekk, Herre, sånn at den personen klarer å glemme det, klarer å legge det bak seg, og bare se fremover og se på det, Jesus. Leddgikt må gå i Jesu navn. Diarré må gå i kraft av Jesu navnet. Full legedom. Og barnebarn som har vanskelig sykdom. Vi bare tar at ingen sykdom er vanskelig for det, i hvert fall Gud. Så vi bare tar det til sykdommen om å gå i Jesu navn. Amen. Takk for bønnesvar, Gud. Miriam, det er så fint at du er med, for det at vi skal gjøre noe veldig viktig nå. Det viktigste i bønnens time, det viktigste oppgaven generelt sett her på TV Visjon Norge, det er så alle de andre oppgavene på en måte er med å bygge opp under, sånn at vi til enhver tid kan være på lufta og lede mennesker til frelse. Og nettopp nå, denne kveld, så er det Miriam Lindseth som skal be frelsesbønn med deg, så ikke er frelst. Og da tenker Miriam at vi har vinklet ting på en litt annen måte nå, for at nå sier vi det ofte sånn, når vi ber for de ufrelste, at de må ikke gå fortapt. Vi ber før at de må bli frelst, men vi bruker ordet fortapt. For det at folk, de går og på en måte med livet sitt uten å tenke igjennom at det finnes en avslutning. Så en mann som jeg nettopp snakket med, at der er en avslutning på livet for oss alle, og da må vi gripe tak i den muligheten som er å løfte oss opp, ikke den mørke som er å klemme seg ned. Så kan ikke du lede i en bønn om frelse nå, for vi vet at alle de som tok imot han, de ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Vær så god. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Kom inn i mitt hjerte. Kom inn i mitt hjerte. Takk for at du er skapt meg, Gud. Takk for at du er skapt meg, Gud. Jeg ønsker å komme tilbake til deg nå, Gud, du som er min skaper. Jeg ønsker å komme tilbake til deg, Gud, du som er min skaper. Ved å ta imot Jesus i mitt hjerte. Ved å ta imot Jesus i mitt hjerte. Og ved å omvende meg fra min synd. Og ved å omvende meg fra min synd. Tilgi meg at jeg har levd uten deg, Jesus. Tilgi meg at jeg har levd uten deg, Jesus. Men nå vil jeg starte på nytt. Men nå vil jeg starte på nytt. Og gå på din vei, Jesus. Og gå på din vei, Jesus. Ber om at du skal hjelpe meg. Jeg ber om at du skal hjelpe meg. På den nye veien. På den nye veien. Jeg har valgt å gå nå. Jeg har valgt å gå nå. Takk for at jeg nå er et Guds barn. Takk for at jeg nå er et Guds barn. Amen. Amen.
Åh, det var en flott frelsesbønn, Miriam. Kjempe, kjempebra. Ja, men det er bra det. Da takker vi for at du var med i kveld, og det er ikke så lenge til jeg kommer hjem, så det gleder jeg meg til. Så da får du ha en fortsatt fin kveld. Gud velsigne deg, og takk for at du villig, som alltid, stilte opp i kveld igjen. Tusen takk. Amen. Dere, da skal vi ha en sang her som er velkjent for oss nordmenn. Det er en svenske som synger denne sangen nå. Det er Uffe, og han synger navnet Jesus. Vær så god. Ja, da er vi tilbake igjen her, og jeg ble så oppmuntret av denne sangen som handler om navnet Jesus. Ja, så takker jeg også for deg som sender inn her bønnebegjær om å be for oss. Veldig, veldig flott. Og så er det, vi har fått et takkeemne også på en jenta som har vært på en måte lamslått til, eller bunnet til rullestolen de siste 5 månedene, grunnet en operasjon i et bein. Men nå har hun klart å gå, riktig nok med litt hjelpemiddel, men over stovegolvet for første gang på 5 måneder. Så vi har tro på forbønnens kraft til å løfte henne tilbake igjen til en normal gange. Og det var det samme som kom på et bønnebyr her på sms'en. En person som var... hadde problem med gangen, men en hadde tro for at Gud skulle gjøre et verk i denne sitt liv, i Jesu navn. Skal vi se. Be, la de gode kreftene rundt meg bli til velsignelse, og la de bli forsterkest i Jesu navn. Be for en dame og en mann som har kreft og innringer, har problem med nakke og skuldre og rygg, i Jesu navn. Sverige, skal vi se, den var fra Lindesnes, den forrige. Den neste er fra Sverige. Be for sangeren Sara Åstrøm at hun får legedom og styrke og sangstemmen tilbake. Oi, det hørtes dramatisk ut. Vi vet at hun og ektefellen, kommer ikke på hva han heter nå, pleier ofte å synge her på Visjon Norge. Vi har de i repertoaret, og vi har de av og til som gjester på Syng med. Så vi bare legger hånda på dette bønnebjæret og løser ut legedom over hennes liv. Sangstemmen tilbake igjen, og alle andre smerter må gå i Jesu navn. Og så har vi her fra en broder i Saltnes, skal vi se. Jeg ber om helbredelse for min datter og frelse for hennes mann. Åh, det er godt å ha en svigerfar som ser på dette viktige bønnebjæret om at svigersønnen skal bli frelst. Og så er det øye som har vært under lang behandling, som fortsetter å be om legedom i Jesu navn. Mann med brokk og dårlige nyrer i Rommedal, vi ber for han i Jesu navn. Å, takk og lov for legedom, Herre. Be for tantes hofter, hun har vondt. Be for oss alle, Gud vet. Og så er det her fra Moelv. Det står bare navnet på en dame med fornavn og etternavn, men vi legger hendene på de alle, Herre. Du ser forskjellige mennesker, forskjellige behov, forskjellige smerter, forskjellige plager. Men takk for at du er i går og i dag den samme. Ja, til evig tid. Vi takker deg for ordet. Ditt er sant. Ordet ditt er levende virksom. Det er legedom ved Jesus år. På de syke skal de legge sine hender, og de skal bli friske. Vi står fast på løftene. Vi praktiserer løftene. Vi taler ut løftene. Vi takker for løftene. Vi har tro på løftene. Og vi har tro på legedommens berøring og manifestasjon over ditt liv i Jesu Kristi navn. Og så er det noen som har smerter i armer og bein og åreknuter. Jesus. Og så jeg på dette bønnebjerg i stedet. Det er også viktig at vi tar med Gud i hverdagen på alle ting. Her er noen som ber om at det ikke går ut over kloakken når det er mye sprengning i et område. Ja, det kan vi også be om, dere. Det er viktig å oppmuntre oss til å ikke glemme av å be om sånne praktiske ting også. For dere, med den praktiske siden av vårt liv, så tar mye av vår tid og vår oppmerksomhet, og er som er avhengig av i forhold til at livet skal være sånn rimelig greit. Og da er det klart at Gud, han elsker når vi også tar med sånne bønner i Jesu navn. Og så er det en mann som har vært ustø og svimmel, så vi ber for han i Jesu navn. En mann har blitt helt frisk etter en operasjon av svils i hodet som ga slag. Vent da, nå leste jeg litt feil her. Be for min mann at han blir helt frisk etter operasjon av svils i hodet, så har gitt han slag
og mistet språket ganske ung. Kjære Jesus, Herre, du ser dette bønnebegjæret, kona som har sendt inn, mannen sitt situasjon, fra han var ganske ung, så har han mistet taleevnen. Jesus, ora sindi liando, vi bare befaler talen å komme tilbake igjen i Jesu Kristi navn. Vi bruker den høyestes autoritet ved navnet Jesus. Og vi bare løser byrdene fra denne mannen i Jesu navn. Vi løser ut hemmelsene fra et fritt tale, fri tale i Jesu Kristi navn. Vi bare ber, Herre, om at denne operasjonen går bra i Jesu navn, for du bruker også lege, Herre, sånn at denne mannen blir frisk igjen i Jesu navn. Mye luft, smerter i magen, de må gå i Jesu navn. Er det noen som har utfordringer med magen? Jeg leste i sted noen som hadde tarmproblemer og så videre. Har du treg mage? Har du løs mage? Miriam ba for diaré i sted. Nå legger vi i fellesskap hendene på mageregionen, og så bare løser vi ut legedommens kraft i Jesu navn, og vi bryter et hvert, en hver mageknipe, en hver magesmerte i Jesu Kristi navn. Og har han spist noe, så skal ikke det gi deg ubehag. Noe som han ikke tåler, så skal ikke det gi deg ubehag, eller gi deg uvelhet, men la det bli til velsignelse i Jesu navn. Takk for legedom. Takk for legedom. Takk for legedom i Jesu navn. Og så er det en sønn som trenger å slutte å røyke. Vi bryter avhengigheten i Jesu navn til tobakk. Vi bryter avhengigheten til alkohol i Jesu navn. Vi bryter avhengigheten til narkotika i Jesu navn. Vi bryter avhengigheten til snus i Jesu navn. Vi bryter avhengigheten til andre ting som vi kan bli avhengig av. Søtsaker. Vi bryter den avhengigheten i Jesu navn. Vi bryter avhengigheten til porno og urenheter i Jesu Kristi navn. Vi bryter din avhengighet over noe som blir feil, som blir synd i livet når du vil leve som en troende. Takk for renselsen i Jesu blod, dere. Å, takk for renselsen i Jesu blod. Takk for renselsen i Jesu blod. Vi bare takker deg, Hellige Far, for renselsen i Jesu blod. Og så går vi, Sara David Åstrøm hette dette ekteparet. Så går vi videre her, skal vi se. Vi går til neste bønnebegjær. Vi har fått inn ifra en innsender be for en mann at han ble helt frisk og frelst. Ja, det er viktig. Hoven og rødt inni det venstre øret. Be om at gallesteiner må gå i Jesu navn. Be om at ultralyd av hjertet i juni er helt fint. Og så har vi en øyeoperasjon i mai, at den går bra i Jesu navn. Skal vi ikke be om nok jobb, sånn at jeg blir kvitt gjeld og et økonomisk mirakel. Vi ber for deg. Herre, du ser de som sliter økonomisk sett. Du ser at mange har en tunge gjeldsbyrde i utgangspunktet. Noen synes at bunkene med rekninger hoper seg opp. Det går liksom lenger mellom hver gang en får betalt en rekning. De kommer kanskje oftere enn før, og på enkelte ting som er avhengig av, så er de større enn før. Jesus, takk for at du hjelper oss med forvaltningen. Du hjelper oss med det som tilhører deg, og det som tilhører oss. Du hjelper oss med å være smarte i innkjøp av det nødvendige, og at inntektene som vi har, enten det er trygt eller fast lønn, provisjon, you name it, at den rekker lenger enn det hun gjør i det naturlige. For du er en overnaturlig forsørger. Vi setter vår lit til deg når det gjelder økonomien. Vær spesielt med enslige far, enslige forsørgere, alenemødre, alenefedre, noen som har masse barn, andre har færre barn. Vi ber i Jesu navn om at økonomien skal være lettere, at det skal være en lettere hverdag for dem, økonomisk sett, i Jesu Kristi navn. Amen. Og så har vi her, skal vi se, det er ifra Molde, et tantebarn som har fått en alvorlig muskelsykdom, og kan ikke gå uten støtte.
kjære gode Gud. Men nå ble vi så oppmuntret av dette andre bønnebegjæret som har blitt til seier i Jesu navn. Bønn for min datter er forandringer på hjertet, føler seg veldig sliten, men vi ber i Jesu navn. Plagsom kløe må gå i Jesu navn. Ja, da bare anbefaler deg, legg hånda på huden din, du som har plagsom kløe, du som har psoriasis, legg hånda på bar hud, hvis det er på armen nå, eller på beina, eller hvor den er på kroppen din, legg hendene dine på bar hud, midt på psoriasisen, midt på punktene som er såre, skurvete, røde og smertefulle på grunn av kløe, legg hånda di der. Jesus. Og så bare gnir du hånda ned over såret og den urene huden i Jesu Kristi navn. Vi bare takker deg, far, for at du hører bønn, og du svarer bønn i Jesu navn. Og så har vi en bror som har hatt kreft i 5 år. Kjære Jesus, nå kan ikke legene gjøre mer. Men da er det godt å gå til doktor Jesus. Og vi tar med andre også som har kreft. Nå ber meg bønn imot kreft, dere. Jesus. Å, Herre. Det står at du hadde medynk med den syke. Sånn som denne broren. Så har hatt lidelse, altså hatt en uvisshet inn og ut av sykehuset. Medisinering, ikke medisinering. Prøve etter prøve, undersøkelse etter undersøkelse. En har på en måte gjort mange ting i den prosessen. Den lange, 5 år er lang tid. Jesus Kristus, jeg bare ber for om at du skal gjøre noe for denne broren. Jeg bare ber om at din legedomskraft, jeg ber om at din ånd skal berøre denne broderen med kreft i Jesu navn. Og på grunn av blodets kraft så tar vi en autoritet. Vi bruker en skarpheten i Jesu blod. Løser vi disse kreftesymptomene fra denne broderen og andre. De må gå i Jesu navn. Du kreft, vi befaler deg ut, du kreft i Jesu Kristi navn. Vi kaster deg ut, du kreft i Jesu Kristi navn. Vi jager deg ut, du kreft i Jesu Kristi navn. Og rasanda kandara basandori. Vi bare forbyr denne kreften til herja i ditt liv. Og vi takker deg for vi holder fast på Guds diagnose gjennom hans sønn, Jesus Kristus. Legedommen ved de naglemerkede hender. Legedommen gjennom Golgata-verket. Legedommen ved Jesus sår. Vi proklamerer den seieren over ditt liv og andre sine liv, som ble vunnet for oss alle på Golgata i Jesu navn. Å, takk og lov, det er flere som har slitt med fortiden. Vi tar enhver tanke til fange under din lydighet, Herre, og bryter ned et hvert festningsverk fra fienden i Jesu navn. Og så har vi et bønneby her som går på mange ting på kroppen, hofter, knær, hjerte, lunge og så videre. De ber også om forbønn for Israel og Ukraina. Det var fra Rogaland. Herre, takk for at du ser til alle disse behovene, Herre. Og vi ber for alle de som lider i verden på grunn av krig, Herre. Vi bare ber om at hjertene skal vende seg til deg. Vi bare ber, Herre, om at et hvert hjerte i vanskelige situasjoner, ja, i sultsituasjoner, krigstilstander, de forfølgte kristne, Herre, Jesus Kristus, i Norge også trenger vi dere rope på Gud. Vi trenger å rope på Jesus. Dere, vi trenger å være innenfor Faderen i bønn. Jesus Kristus, jeg bare ber for de alle i Jesu Kristi navn. Og så har vi fått bønnebjør her fra Østlandet i 2 saker. Be om at Gud griper inn i Jesu navn. Og sette et bønnebjør fra Rogaland, frelse og helse for hele familien, og synet til søster, og innring av søster, ja. Skal vi se. Ah. Så har vi fått Trøndelag. Barnebarn har smerter i kroppen. Innringer plages med halsbrann og vondt i magen. Vi har bedt for magen. Vi har også for så vidt bedt for mange typer smerter i kroppen. Men nå bare går vi mot
denne halsbrannen i Jesu navn. Vi legger hånda på halsregionen, og så løser vi halsbrannen din i Jesu Kristi navn. Disse plagene må gå. Du som kjenner at du har litt lenge av dette, du har liksom tatt en eiendomsrett over denne sykdommen og kaller det for din sykdom, men det er ikke din sykdom, det er ikke din halsbrann. Den må gå. Vi kaster den ut i Jesu navn. Og så legger vi hendene på alle bønnebjerrene, far. Og så takker vi deg for den aktiviseringen av tro. Vi takker deg for den forventningen den enkelte har til deg. Vi takker deg, hellige far, for den enkelte setter sin lit til deg. Å, Jesus, mennesker her, de lengter etter en berøring. Mennesker her, de lengter etter et bønnesvar. Mennesker her, halleluja, de vender sitt hjerte til deg, far. Å, jeg bare ber i Jesu Kristi navn, rør ved den enkelte. Å, la den enkelte få et møte med deg. Og jeg bare ber deg, far, før vi går ut av studio direkte i kveld, jeg bare ber for oss alle om et nærvær fra helligdommen. Jeg bare ber deg, far, må du være sterkt med ditt nærvær over våre liv. Må du komme sterkt over oss, far. Jeg bare ber og begjærer i Jesu Kristi navn. Takk for at den hellige ånd er virksom. Takk for at den hellige ånd er drivkraften i våre liv. Takk for at den hellige ånd er hjelperen vår. Og takk for at om vi sliter og føler oss maktesløse og hjelpeløse i mange tilfeller, så vet vi det at det du etterlot oss ikke farløse, men du ga oss talsmannen, den hellige ånden. Med prise og ære og takker deg for det i Jesu Kristi navn. Amen. Nå forsvant hele inneren her. Men vi skal også lyse velsignelsen på tampen her. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg av sin fred i Jesu navn. Priset være Herren for en seierskveld for livet ditt, for en seierstid, for en seiersframtid. Det beste legger foran i Jesu navn. I morgen blir det et nytt møte fra Gol når det gjelder Israel og plussreiser. Gud velsigne deg i Jesu navn. Amen.